Hei, mitt navn er Adil, og jeg er student på UiO-fakultetet. Grunnen til at jeg valgte UiO-fakultetet er fordi det er et relativt lite fakultet sammen med resten av campus. Og siden det er et lite fakultet, blir man ofte kjent, raskere kjent med studentmiljøet. Jeg valgte å melde meg inn i fagutvalget på instituttet jeg gikk på, og dermed ble jeg kjent med veldig mange folk fra på tvers av instituttene. I tillegg var jeg også en del av pedagogisk profil, som er et tidsskrift fakultetet har. Jeg vil anbefale UiO-fakultetet på det sterkeste, nettopp på grunn av at det er et lite fakultet, så man kommer raskere inn i studentmiljøet, men også fordi det er veldig mange gode retninger her. Så mitt tips er å søke seg hit, og jeg har overhodet ikke angret på å søke meg til UiO-fakultetet. Vi ses!